Eventfilm en teknisk og kunstnerisk leverandør av film, flerkamera, lyd og musikkproduksjoner. Eventfilm presenterer og dokumenterer mindreverdige opplevelser og viktige budskap ved konferanser, teater, konserter, jubileum og på festivaler. Med vår allsidige kompetanse og rikelig utstyrspark kan vi få til det meste. Skal du filme med ett kamera eller sette sammen et større produksjonsteam? Hvor stor lydrigg trengs? Og hva med belysning eller scene? Ønsker du livestream? Skal du gjøre opptak? Eller skal noe vises på skjermen? Eventfilm kan benytte opp mot 25 kameraer i HD eller 4K. Du kan velge mellom å produsere på location eller klipp i studio. Velkommen til en hyggelig prat på vårt kontor eller i våre studioer i Tønsberg.